Sukkertøy og du skal få lade. Du skal få avslag og godtkjøpsrabatt. Du skal få avbetaling hvis du vil ha det. Du skal få alt minus omsetningsskatt. Du skal få rater med gunstig margin. Du skal få drømmetur til Roma og Wien. Ja, du skal få sukkertøy og du skal få lade. Du skal få avslag og kvantumsrabatt. Og sedler rasler over disken, og mammon kaster over disken. For mot rabatt vet mammon at han har sin kjøper under pisken. Men det er ikke alle som er like glad i mammon. Jeg kjenner en jeg som ikke er så glad. Jeg gikk meg over Karl Johan, der møtte jeg en fattig mann. Jeg spurte så, jeg sagde så, hvor hører Herren hjemme? Jo, jeg hører hjemme i velstandsland, i velstandsland, i velstandsland. Fordi jeg bor i velstandsland, er jeg en meget fattig mann. For på lørdagen vifte selgeren med sin salgskontrakt, sin salgskontrakt, sin salgskontrakt. Han frister deg med prøvetid og gratis frakt, og dermed har han deg i sin makt. Men så når alle avdragene kommer, og du skal betale for alt du har fått på hjemlån, da skjønner du at på loven sitter selgeren med sin salgskontrakt, sin salgskontrakt, sin salgskontrakt. Da har en stakkar ikke stort han skulle ha sagt, da søker han kreditkontakt. Men selgeren er steil og sta, og pukker på sitt. Og så gjør han så når du ber om respitt, ber om respitt, ber om respitt. Og så gjør han så når du pukker på ditt, tidlig en oppgjørsmorgen. Og så er det den gamle tunge gang opp til sjefen for å be om en liten kapitalinnsprøytning. Bro, bro, brille, kjære sjefer snille, kunne jeg få februargasje nå? Jeg skylder på alt, har gjeld overalt. Kunne jeg få jobb mot overtidsbetaling, så jeg kan betale for de ting som letter livet? Og sjefen, som er snill og forståelsesfull, han sier som så at vent til jul, Olsen, så blir du vel råd med et lite lønnspålegg. Lønnspålegg, lønnspålegg, far fikk lønnspålegg. Nå skal vi som andre få Picasso på vår vegg. Lønnspålegg, lønnspålegg, alt er disponert. I den største postkassa står pappa med sitt skjegg. Og når så julekvelden kommer, og du får presang av kona di, så synger du at nå er gjeld igjen, og nå er gjeld igjen, og den skal være helt til påske. Og når det er jul igjen, og når det er jul igjen, har gjelda vært der siden påske. Fordi det er jul igjen, fordi det er jul igjen, er Ola Nordmann fri i hender. Så stifte gjeld igjen, så stifte gjeld igjen, og glemme hvor det hele ender. For, sier Ola Nordmann, hvorfor skal vi ha pengevanskeligheter? Får vi ikke nok lønn, så er det alltid noen som streiker. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Du skal få henstand og gunstig margin. Du skal få gaver mot kupongen i bladet hvis du bestiller et glass margarin. Du skal få service helt frem til april hvis du vil komme hit og kjøpe din bil. Du skal få sukkertøy og du skal få lade, bare fordi vi er så glade i deg.